kanskje Shatra eller noe sånt. Eller kanskje jeg skal vente til jeg kommer til Pandaria, som er... Når er Pandaria egentlig? Er Pandaria level 90-100? Og så er... Vent nå litt. Hvis Cataclysm er level 80-90, og Pandaria er level 90-100, er 110 max level med Draenor? Jeg har egentlig ikke undersøkt eller tenkt noe, så er det jo over, da. Men... Nei, jeg tror ikke... Er det noen som vet svaret, så send det til Norge Rundt! Og se en fortvilt og... forvirret programleder prøve å svare på ting hun ikke har peiling på. Er det her rett vei? Det er en boss her nede, ser det ut som. Ja, der sletter dagen. Ok. Hvis jeg bare husker hvordan man får det fram, da. Jeg tror kanskje det var resultatet av en quest eller noe. Jeg husker ikke, men tårnet ser litt større innvendig ut enn det gjør utvendig. Og da snakker jeg faktisk at det er inne i instansen nå, og det ser større ut nå enn det gjorde da jeg var utenfor. Det er litt muffens. Er det Ragen en del av en quest? Jeg vet ikke om jeg kan ta den. Jeg burde egentlig ha sjekket sånne ting på forhånd. Jeg har fortsatt øye til Khatun. Jeg burde ha sjekket sånne ting på forhånd, så jeg ikke bare kommer hit forgjeves. Men, her. Skal vi se, er det en trapp opp? Der er en trapp opp. Synes det så ut som det var noe sånt på kartet her. Men da er jeg snart oppe på toppen, tror jeg. Eller, jeg mener jeg husker at det var bibliotek eller noe annet i tillegg. Ja, snart på toppen. Hva var på posten på toppen? Det var en drage til, og... Det var noe vi så i Warcraft-filmen, forresten. Jeg husker ikke. Denne episoden er der jeg ikke husker en dritt. Og verre blir det med raids jeg aldri har vært i etter hvert. Hvor jeg kommer kanskje til... Jeg går an å ta Black Temple solo. Kommer dit og... Ja, hei, dette er stedet der Illidan bor, og så... jeg vet ingenting. Men... Det er det jeg får for å ikke ha spilt spillet. Jeg bare løper inn og later som jeg kan ting. Jeg gidder ikke engang å ta trash, jeg bare løper. Ser ut som det er en boss i enden av hallen her. Der ja! Var det han kjempen som Medivh sto og lagde i filmen? Nei, han døde, tror jeg. Spoiler, Medivh står og lager en kjempe i filmen. Og han er en boss på et eller annet sted. Tidspunkt. Der. Ikke lute før bossen er død, det er ganske fifi. Det er noe... Hva er det som glittrer rundt meg der? Jeg har garantert tatt bossen på helt feil måte, men til mitt forsvar så vet jeg ikke hva som er rett måte å ta den bossen på. Neh. Ikke noe paladin-drop da. Skikkelig teit, ass. Så jeg kan bare hoppe ned her, kanskje? Jeg blåser om jeg puller halve zonen her, bare løper jeg. Så tar jeg ting som det kommer. Stemmer, jeg har en sånn talent som gjør at jeg løper fortere hvis jeg bruker... ...judgment.
her, og jeg gidder ikke engang å stoppe å lute. Looting er kjedelig. Ha. Litt lettere enn sist, ja. Her inne var en boss, nei. Kanskje ikke. Det var et rom som lignet veldig, i hvert fall. Et rundt rom. Med en boss. Som vi sleit med. Og det er egentlig alt jeg husker. Åh, jeg gleder meg til å selge alt, så jeg får gull. Hva var det for noe? Her er noe bibliotek, ja. Hei! Disse fiendene er irriterende, for de gjør at det går saktere. Og det liker ikke jeg. For jeg vil gå fort. Se, der er et rundt rom, ja. Ok. Så jeg bare løper opp dit, og ser ut som det er en ting jeg bare kan skippe, men jeg løper inn og ser hva det er for noe. Kanskje jeg blir overrasket. Sånn. Bibliotek, ja. Da går jeg rett. Shade of Aran. Er det ikke Samus, du? Kanskje det er faren til Samus? Jeg vet ikke. Ja, han bossen der husker jeg ga oss litt problemer, men tydeligvis ikke. Det var bare å løpe rett inn og drepe den og løpe ut. Det var tydeligvis ikke noe mer der. Nei, nei. Jeg får komme meg ut da. Ah. Jeg ser level 90 her neste gang jeg får en talent. Det er litt for lenge å vente til jeg får talents. Jeg savner at jeg bare kan dytte noe inn hver level. Selv om det er bare sånn pluss 1% et eller annet dritt, så savner jeg litt det. Det er ideen med Constant Rewards som gjorde at spillet var avhengig av skapene i første omgang. Og straks de har fjernet det, så jeg føler ikke helt det samme her lenger. Jeg føler ikke for å sitte i timesvis og spille det spillet her lenger. Selv om det er litt gøy å levele og gjøre quest og litt gøy å lese lore og se hva som skjer da. For eksempel opp Mount Hyjal så slåss jeg plutselig mot Ragnaros. Det var helt absurd, men det var ganske kult. Ja, stemmer! Stemmer, stemmer. Siste bossen er Archimond, eller en lignende sånn Draenei-demon og noe slag. Er det ikke det? Jeg er ikke helt god på lore. Jeg sier her et øyeblikk at det er kult med lore og sånn, men jeg henger litt bak. Jeg prøvde å henge med en stund når jeg spilte, men jeg falt litt av på Lich King. Oi, jeg lutet et eller annet dritt som jeg egentlig ikke ville ha. Samme med hjem og kanskje begynne å sortere posene mine litt snart. Skal jeg gå opp eller ned her? Virker som jeg går ned i første omgang, kanskje? For jeg skal opp for å komme til slutten. Jeg vil anta det er logikken i hvert fall, men nå går jeg opp igjen, så jeg vet ikke. Det er noen grønn greier i hvert fall. Jeg kan selge her! Tøft! Det liker jeg. Jeg regner med at det ikke er noe av tingene her jeg vil ha, så så vi bare ut som skrammel. Vekk med det. Sånn. Tøft. Jeg har snart raskere flying mount. Sjakkbrett. Hei, Medivh! Der har jeg ikke sett på en stund. Kontroller kongen. Ok, jeg er ikke helt drevende i sjakk, men
Så kanskje jeg kan ringe Magnus Carlsen, eller hvem er kongen? Der, ja. King Lane, jeg antar jeg tar... Blackhand, ja, han var i filmen. Tøft. Burde ikke vært... Gul'dan eller noe sånt. Og Blackhand. Ja, sånn Blackhand ser ut i spillet. Kult. Veldig detaljerte orkemodeller. Har de oppgradert modellen eller sånt siden jeg spilte? Har de... Må vi se, vent nå litt. Vent nå litt, vent nå litt, vent nå litt. Åh, de har oppgradert modellene! Det er kult! Åh, herlig. Fantastisk. Det har jeg faktisk ikke lagt merke til før nå. Men jeg synes det var litt... Ja, skal vi se. Hva gjør jeg her? Move. Jeg bør kanskje ikke gå på kongen med en gang. Flytter han nå, eller skal vi se. Change facing. Jeg buffer de. Kan jeg gå ut da og velge noen andre? Eller jeg er støkk på kongen. Der. Cancel. Ah, jeg må ned hit. Går han å få meg å bare drepe noen, eller vent nå? Nei, du, ikke slå han. Han trollmannen er sikkert bra. Der. Altså, kan jeg gå dit, for eksempel? Og så... Den ser sikkert bra ut. Kan jeg spamme den, eller? Dør de snart, eller dør jeg? Går det an for meg å bare bytte bit mens du står der og... Åh, det her er virkelig ikke sjakk. Det her er noe helt annet tull. Ok, jeg er litt forvirret på hva som er lurt å gjøre. Hvor kan man kontrollere deg? Hva med en hest? Hester er bra. Ok, du. Gå dit, for eksempel. Ikke hvordan man kan bevege seg i sjakk, men... Gjør du noe nå, eller bare står du der og goper? Jeg vet ikke hva jeg gjør. Jeg vet ikke noe. Målet er vel antageligvis å drepe Blackhand. Vil jeg gjette på? Skal vi se. Med deep sheets? Det er ikke særlig pent. Men hva gjør det? Hva gjør det? Face a different direction. Holy Lance. Må kanskje drepe han dæmonen, han ser litt sånn stor ut. Men kan jeg heale noen? Kongen kan kanskje heale. Ah, jeg kan heale den, ok. Så lenge jeg healer kongen, regner jeg med. Så er ting bra. Bare bli kvitt alle jævla dæmonene da. Vent litt, hvor er trollmannen min? Hvor er trollmannen min? Åh, jeg vet ikke hva jeg gjør. Ble han healet nå? Ble han healet? Åh, hjelp, hjelp! Heh! Det her er... Jeg kan ikke regle, jeg vet ikke noe hvordan man gjør det her. Men jeg bør kanskje flytte han her ut av flammene. Iblant så går han og kontrollerer dem, iblant ikke. Jeg vet ikke, skal vi se, du. Kan du bevege deg dit, for eksempel? Nei. Dit. Bare flytte på han. Kan jeg slå han, for eksempel? Det kan jeg. Ok, da kan jeg bare stå her og... Kanskje zoome litt inn, så jeg ser hva jeg gjør for noe. Ah, ok. Så lenge jeg... Holder presten i livet, og... Står her og banker de orkene, så er jeg trygg, i hvert fall for nå. All according to Kaikaku. Kaikaku means plan. Der kommer en eller annen gjøk. Ok. Jeg bør kanskje hoppe ut og gå bort til sånn at de ikke kommer og tar kongen fra siden. Du. Du. Du må jeg stå bak, kanskje? Uh.
Jeg vet ikke hva jeg gjør, men jeg burde kanskje flytte meg dit, og så ta ut han demonen der. Er det riktig knapp? Åh, han er presten død. Presten er død. Det er ikke særlig bra. Går han for meg å... Ikke det, nei. Burde bli kvitt han der med en gang. Burde kanskje flytte meg over til hesten og sørge for at han står og beskytter kongen. Ja, må jeg stå bak henne da. Dette var litt knotete. Får jeg ikke lov nå? Der. Hvis jeg går bort hit... kongen. Kongen er i fare. Jeg bør være presten og hile kongen. Dette er noe rot, altså. Jeg vet ikke hva jeg gjør. Og håper ikke presten min dør snart. Du. Nei. Der. Heal han. Kan jeg bare stå her og heale, kanskje? Kom igjen. Heal kongen, heal kongen. Jeg må kanskje heal meg selv. Heal meg selv neste gang. Jeg gjør ikke særlig mye skadene. Å nei, kongen. Men først presten. Kom igjen. Vente på cooldown, vente på cooldown. Nei, det var ikke deg jeg hadde targetet da. Å nei, kom igjen, kom igjen. Ikke rør kongen. Det er litt for mange biter på brettet her. Litt for mye som skjer. Kom igjen, kongen. Åh, hva skjedde der, hva skjedde der? Hva skjedde der? Vent nå litt. Ah, jeg skjønner det derfor. Det funker iblant. Ok, du. Åh, hvordan skal jeg vinne det her alene da? Må jeg drepe alle? Jeg må drepe Blackhand, regner jeg med, siden han er fiendens konge. Men jeg tror ikke jeg har nok til å holde ut nå. Dør jeg da? Eller bare resetter jeg alt? Shit!